President. Først takk til Truls Wickholm for godt utført arbeid som saksordfører og for godt samarbeid i denne saken. Det er gledelig at komiteen er enstemmig i sin tilråding i dette representantforslaget. Takk også til forslagsstillerne for å sette en viktig problemstilling på dagsorden. Spørsmålet om at det svares merverdiavgift fra utenlandske selskap som driver innenlandstransport av personer og gods i Norge. Denne problemstillingen vedkommer ansvarsområdene til både samferdsel og finans. Komiteen hadde høring i saken 6. januar, og vi fikk inn mange innspill fra aktører som er berørt av spørsmålet om kabotasje. De fleste aktørene er enige om at omfanget av kabotasje er stigende, og bruk av heimlandets lønns- og arbeidsvilkår gir utenlandske aktører en betydelig kostnads- og konkurransefordel i det norske markedet. President, finansministeren svarer i brev til finanskomiteen 15. oktober 2014 på spørsmålet om hvorvidt merverdiavgiftsunndragelser fra kabotasjevirksomhet i det norske transportmarkedet kan utgjøre milliardbeløp, og at dette representerer konkurransevridning i disfavør av norske transportører. På oppdrag fra Finansdepartementet har Skattedirektoratet undersøkt i hvilken grad manglende etterleving av merverdiavgiftsregelverket faktisk medfører et bortfall av avgiftsinntekter. Tilbakemeldingen fra Skattedirektoratet viser at dette neppe stemmer, og at den konkurranseulempe som de norske transportører opplever skyldes andre forhold. Det kan være behov for formalisert samarbeid på vegtrafikkområdet og bedre samarbeid mellom de involverte kontrollmyndigheter for å sikre generell etterlevelse av regelverket som berører transport og kabotasjekjøring i Norge. President, denne regjeringen er opptatt av dette spørsmålet, og det foreligger allerede en rapport om kabotasje som samferdselsministeren mottok 26. mars 2014. Arbeidsgruppa som ble nedsett i 2013 av Samferdselsdepartementet for å identifisere de viktigste utfordringene med kabotasje. Arbeidsgruppa som var bredt sammensatt tilrår hele 24 ulike tiltak mot kabotasje. Samferdselsministeren var raskt ute med å varsle flere og mer målrettede kontroller av tungbiler, også rettet mot kabotasje. Ministeren ga også uttrykk for behov for å sikre statistikk og kunnskap om omfanget av kabotasje og dens effekter. Komiteen ber derfor regjeringen på egnet måte kartlegge omfanget av kabotasje, og på egnet måte legge til rette for at alle selskap svarer merverdiavgift til det norske stat etter norske regler, og på egnet måte legge til rette for at skattemyndighetene intensiverer kontrollen med transportnæringen for å hindre skatteunndragelser og ytterligere konkurransevridning til fordel for utenlandske transportører. President, vi imøteser regjeringens pågående og videre arbeid rundt problemstillingen med kabotasje i det norske transportmarkedet.